Ja, ja. Stian Stokken kom inn ganske tidlig første omgang for en skada Lars-Martin Husby. Gjorde en, et godt inntrykk, spesielt etter pause da, med en scoring og forårsaket et straffe i Blinks favør. Hvordan synes du det var i dag? Nei, det var artig. Artig å spille et høyere på banen nå. Spilt mye back i siste, så det var artig å prøve seg fremover igjen. Hva vil du egentlig da? Kjempe å samarbeide. Går bra med begge. Ja. Hva som funket i dag for din del da? Nei, det var artig å spille. Det var mye rom ut på siden her, og fikk mye bra baller av midtbanespillerne, og det var artig. Hva skal vi si om ståa for Blinks del nå da, per 5. mars? Jo, det ser bra ut. Har spilt to gode kamper nå. Det var bra andre gang, men dårlig første gang da. Så var bra mot Nardo, så er på bedringsvei. Mm. Det er en dryg måned igjen til seriestart, da møter vi nettopp Tynset noen gang. Ja. Hva tror du blir seier da også? Ja. Jep.